du, Tarjei Sandvik Moe, du sa at det var din favoritt Toto-låt. Jeg hever faktisk den over Afrika, så. Det jo en brandfakkel. Det en brandfakkel. Her blir det hat, og jeg må nok trekke meg ut fra offentligheten etter dette intervjuet, men jeg synes Hold the Line tøffere enn Afrika, så. Den grei. Tarjei Sandvik Moe, velkommen til Reiseradioen. Mange kjenner deg som Isak fra Skam, men nå du aktuell med en ny forestilling på Oslo Nye, men det ikke inne I teatersalen, det et vandreteater. Absolutt. Hva et vandreteater her? Vandreteater har jo kanskje opprinnelig vært slik at man blir guidet rundt I en by av forskjellige mennesker som til stede. Men vi har laget et audio-guided vandreteater som bare foregår på øret ditt, så du kjøper en lydfil, spiller den av utenfor Oslo Nye Teater, og så guider dette, denne lyden deg rundt omkring I byen, samtidig som du får litterære, kulturelle og forskjellige tekster ute fra hvor du I byen. Da. Historiske ting også. Ah, så det liksom et hørespill da, du har på øret? Det et hørespill på øret, men samtidig har du denne fysiske tilstedeværelsen med Oslo by. Da. Oslo by scenografien, og vi skuespillere I øret ditt. Det må jo være genialt hvis du turist. Ja, ja, men det tror jeg absolutt. Ja. Og veldig mange jo kanskje I Norge eller Oslo I år, da, framfor å dra til utlandet, som man kan dra litt ut nå, hørte jeg. Men, ja. men så vi ville lage et tilbud da, til alle de som igjen I Oslo og kanskje spare penger. Så det en 100-lapp, og så får du en 70-minutters teateropplevelse, som du samtidig får gå 3 kilometer med. Da. Og det synes jeg ganske kult. Trening også for folkehelse. Skal vi høre litt hvordan det her kan høres ut? Jeg synes vi må det. Ta nå inn til venstre I Teatergata. Teatergata? Teatergata? Hvorfor heter slik en uteatral gate Teatergata, tenker du kanskje nå? Føttene står I en dialog med øynene våre, ørene, nesen, armene, overkroppen og følelsene. En dialog som ofte går raskere enn hodet klarer å følge med på. Føttene tar oss presist videre. De kjenner på underlaget. Hva som treffer under fotsålene. Det var vel fra Å gå? Dette et utdrag fra Erling Kagge sin Å gå, bok. Det en mann som har vært på Nordpolen, Sydpolen. Så han har gått litt. Og han har skrevet en bok om det å gå, og vi bruker mange utdrag fra hans bok I de etappene der man går fra liksom sted til sted. Da. Ja. Så det jo en forestilling som også handler om det å gå I seg selv, og hva slags funksjon det har for hjernen og kroppen. Mens vi venter får vi gå, jo tittelen på forestillingen. Og vi tenkte litt at under denne slags ventetiden som koronatiden har vært, da, så det fint å oppleve byen på nytt, og se litt rundt seg, hva det egentlig denne byen da. Mm. Hvilke andre stykker det som med? Vi bruker også for eksempel utdrag fra Knut Hamsun sin Sult. Når man på St. Olavsplass, så kan man jo se opp på St. Olavsplass 2, der scenen mellom hovedpersonen og Ilayali foregår, og da får man dette her utspilt som radioteater, mens man faktisk ser opp på leiligheten der dette foregikk da. Du, jeg må bare spørre, nå setter vi I ro, vi har spilt et klipp som heter Å gå, men du fikk jo en opplevelse av å ha det selv på øret. Hvordan synes du det var? Å høre på det? Ja. Det alltid rart å høre sin egen stemme. Ja. Man må jo si det. Men jeg synes det en veldig fin tekst, altså det ble jeg glad for. Men du som vant til å stå på scener, eller spille I tv-serie eller film, ja. Hvordan var det å gjøre det her, som da blir lydteater? Det noe helt annet det å stå I studio og bare skulle gjøre prestasjonen sin gjennom stemmen sin. Det kjenner jo sikkert dere også igjen, at det jo bare stemmen. Det det eneste. Jeg har gjort veldig lite dubbing, aldri lest noe lydbok eller noe sånt. Så det blir det å komprimere hele skuespillet sitt inn til stemmen. Da. Men man merker jo også at det å bruke kroppen kan fungere likevel. Da. At du får en slags energi fra kroppen opp I stemmen og bruke det. Jeg synes det så spennende. Både det å merke at man kan komprimere skuespillet ned til stemmen, men også når man ikke bruker stemmen og danse for eksempel, eller sånn stumteater-ting. Så jeg synes det alltid fint at man blir bedre kjent med seg selv som skuespiller gjennom å komprimere det ned til enkelte biter av det. Når man må bryte, så her kan jeg ikke danse, her kan jeg bare snakke. Det veldig nakent. Veldig, veldig nakent. Ja. Jeg ikke alltid så fornøyd med min egen stemme heller, så det må man bare tåle på en måte. Man har den stemmen man har. Det jo et velkjent uttrykk. Og jeg synes det funket veldig fint. Tarjei, du skal bli her litt til. Vi skal bare en liten tur til Eva Vel Skram, og bare la meg være.
Gave og har Eva og Vel Skram. Bare wow. La meg være her I Reiseradioen. Du likte den. Åh, for en stemme. Ja. Ja, det nydelig stemme, altså. Ja. Du, Tarjei, du bare 21 år, men ansatt på teatret allerede. Hvordan det å være den yngste I flokken? Jeg elsker følelsen av å være yngst. Ja. Å bare kunne lene meg på andre og lære og suge til seg historier fra norsk teaterhistorie og alt mulig. Det helt nydelig. For eksempel her så på denne forestillingen så har jeg jobbet mye med Karian Grønsund. Det hun fra Lillis butikk. Absolutt. Barn-TV. Ja. Ja. Hun jo I 60-årene, ja. Mens jeg 21. Men vi blitt så gode venner. For sånn nær kontakt med henne. Og hun har disse historiene fra Oslo by på 60-70-tallet, som hun også tar med I denne her forestillingen. Da. Mm. Gamle skrønerhistorier. Det elsker jeg. Kan du lære hun nå? Og TikTok. Ja. Altså all den teknikken vi har brukt I denne forestillingen her, bare for å få spilt av denne lydfilen. Altså jeg måtte hjelpe Karian hver gang vi skal spille av den lydfilen, så det I hvert fall... Der er du veldig god. Der jeg god. Men du, Tarjei, hva tenker du om at etter hvert, altså du forberedt på det øyeblikket der du ikke yngst lenger? Ja, men jeg opplevde litt det når jeg spilte en forestilling som heter Til ungdommen på våren, og da var det, jeg født I 99, men da var det folk som var født I 02 til og med. Oi! En ung kar ved navn Jon Rane som født I 2002, som også var komponisten på forestillingen, så da merker jeg litt sånn, nå jeg nesten eldst. Det var kjemperart. Men, kom de og spurte deg om råd og sånn da? Kanskje litt, og jeg har jo ingen råd, jeg. Du har ingen råd? Nei, veldig lite. Men så det litt at folk får finne fram til... Veien selv, mange vært I Rom. Han jo det. Vis. Det med sånn teaterutdanner og sånn, hvor står du der? Jeg skal være ærlig om at jeg driver ikke søker teaterutdanning nå. Nå har jeg dette engasjementet på Oslo Nye Teater. Jeg opplever at jeg lærer utrolig mye av å jobbe med teater og profesjonelt og av kollegene mine. Så det litt der sånn, faen, jeg tjener penger I tillegg. Så det dobbelt at man føler at man får liksom livets utdanning og får jobbe, og jeg så glad I å jobbe og spille teater, så det blitt til at jeg bare tenker at dette livets lære, men hvem vet, kanskje jeg plutselig får det for meg at jeg skal ta en utdanning. Du slapp studielån. Det jo en god ting. Jeg gjorde det. Ja. Jeg veldig privilegiert. Jeg har mye flaks. Det Og så skal du I gang med et stort prosjekt til høsten, som opp Jeg opplever at det vel helt annerledes enn ting du har gjort før. Du skal holde en 70 minutters monolog fra scenen. Mm. Hvorfor sier du ja til det? Fordi jeg som sagt ansatt på Oslo Nye Teater, og de plasserer meg I forskjellige forestillinger. Små roller, store roller, og jeg må si ja. Det kommunen, jeg kommuneansatt, ikke sant? Man gjør det man blir bedt om. Ja. Men hvilket stykke det her da, eller hvilken monolog? Det en monolog som heter 20. november, som også har premiere 20. november, fikk jeg sagt på to forskjellige måter. Og det basert på dagboknotater og internettaktivitet til en skoleskyter I Tyskland 2006. Han var den eneste som døde I den hendelsen, men han har da etterlatt seg veldig mye tekster, da, som den svenske dramatikeren Lars Norén har gjort til en monolog, da, så jeg skal på en måte stå og være denne Sebastian Bosse som... våkner opp 20. november og forklarer publikum hvorfor han skal dra til den skolen han har gått på og skyte folk. Hvordan forbereder du deg på noe sånt? Nå siste jeg har lest litt om skoleskytere generelt, og så jeg egentlig utrolig fascinert av dette her med kanskje spesielt gutter, da, men mennesker som faller utenfor et system og får et såpass sterkt hat mot samfunnet at man begår store voldshandlinger, som også skjer i Norge. Så det liksom bare å prøve å dykke dypt I det der og prøve å forstå da, selv om det vondt å forstå. Mm. Men det jo mennesker. Og de finnes. De finnes. Mm. Dra det litt opp på slutten, Tarjei, sommerferie, blir det noe sånt for deg I år? Ja da! Ja? Ja, dere spiller litt sånn I en kortfilm om helgene nå om tiden, men ellers så fisker jeg langs Akerselva. Jeg leser bok, jeg har vært på Hardangervidda, og jeg nyter dette Oslo-livet, altså. Ja. Ja. Det noe fisk å få I Akerselva? Jeg har fått en ørret der, men nå... Fått en ørret?
Jeg har fått en nørde, men, nå har de åpnet opp for laksefisken der, da, som liksom nede for typ kunsthøyskolen, tror jeg. Og da, der har jeg bare fått fisket en gang, fikk ingenting, jeg og min far. Men det var hyggelig likevel da. Mm. Men nå, skal jeg ordentlig satse på det her laksefisken i Akerskjær, for jeg ordentlig nysgjerrig på dette her. Urban laksefisking, ikke det fantastisk? Du kan stå med vadestøvla og en kaffelatte, og bare kaste ut. Det folk forstår jo ikke at det meg. Jeg ser jo, altså det jo mange som går langs Akerskjær, og jeg prøver å hilse og nikke, men de kobler ikke at det Tarjei som fisker. Nei. Så de ser bare rart på meg. Og ja, for det her noe nytt du har begynt med, eller? Nei, jeg har alltid fisket, men jeg har bare vært skapfisker på en måte, eller folk har ikke på en måte fått det med seg da, så folk kobler ikke meg med fisking, de kobler ikke min sånn teateridentitet med at jeg også fisking da, men jeg fisker. Ja, så bra. Ja, men da, når vi skal sende deg ut i dagen, så er det bare en ting å si, og det skittfiske. Takk.